Alle hadde misforstått EØS-reglene, og folk ble satt i fengsel på grunn av det. En skandale. Men hva skjer med Norges kamp mot trygdeeksport nå? Betyr dette at Norge ikke lenger bestemmer selv, at vi har outsourcet politikken til Brussel, og først nå går dette opp for oss? Senterpartiet fikk rett. Jeg tror ikke Høyre er helt enig i det. I går kom granskningsrapporten etter trygdeskandalen. Der fikk NAV og departementet hovedansvaret for at folk på trygd har blitt straffet for å ha vært i utlandet i strid med de fire friheter. EØS-retten gir altså nordmenn rett til å reise til EU-land, selv om de mottar arbeidsavklaringspenger, sykepenger og pleiepenger. Sigbjørn Gjelsvik, stortingsrepresentant fra Senterpartiet, velkommen til Politisk kvarter. Takk for det. Bare minn oss på først, hvorfor er det så viktig for norske politikere å hindre såkalt trygdeeksport? Ja, aller først så vil jeg si det er utrolig viktig at den følger de regler som til hver tid gjelder i Norge. Og det er klart at det er veldig mange som er blitt utsatt for store belastninger gjennom den saken her, og det er utrolig viktig at det blir ryddet opp i. Sånn at det må ikke være tvil om, uansett hva en måtte mene om regler og hvor hen de kommer ifra, så må det være helt grunnleggende i en rettsstat, og det forventer jeg nå blir tatt ordentlig tak i. Jeg ser jo også at det er folk som fortsatt venter på tilbakemelding, fortsatt ikke har fått omgjort sine saker, og det er utrolig viktig at det blir gjort raskt, for at når en har gjort feil, så må det ryddes opp i, og det må bli gjort så raskt som mulig. Ok, siden du velger å starte der med å ikke starte på svare på spørsmålet, så kan jeg følge opp det da. Hvis Senterpartiet hadde bestemt, da hadde vi beholdt de reglene som sa at du ikke kunne reise ut av landet og motta trygd, og NAV-offrene hadde sittet i fengsel fortsatt. Altså, det er jo viktig, mener jeg, at det skal være både rettigheter og plikter knyttet til ytelser. Og vi har jo ment at det har vært fornuftig å ha et krav om at en skal oppholde seg i Norge, som ikke er uten unntak, men der en da må søke om å kunne være utenlands. Så er jo det sånn at det er jo heller ikke etter nye reglene fritt frem til å kunne oppholde seg i utlandet, og jeg tror jo dessverre det. Men dere mener altså at disse menneskene, de burde vært fengslet i? Nei, det har ikke noe grunnlag for å si, og jeg mener jo også at... De er dømt etter de reglene som dere ønsker dere. Ja, at den skal i utgangspunktet oppholde seg i Norge, og det mener jeg er fornuftig, men akkurat hvordan reglene er blitt praktisert, og hvordan unntak har blitt praktisert, det har jo også kommet frem. Eksempel som jeg mener viser at også NAV har vist dårlig skjønn i forhold til praktisering av reglene, men det er jo ikke vi som politikere som skal være dømmende makt, det er jo domstolene som skal gjøre det. Vi skal bestemme hva slags regler som skal gjelde. Akkurat det blir litt på siden av din partikollega Geir Pollestad har tidligere sagt om NAV-offrene at de er neppe moralsk uskyldige. De har gått på tvers av informasjonen de har fått om hvilke regler som gjelder. De burde, etter Senterpartiets ønske da, og politikk, vært fengslet. Nei, men altså, folk som skal forholde seg til de regler som gjelder i Norge, og her er det regler som har gjeldt, som ikke har vært praktisert, og da er det forvaltninger som har et ansvar knyttet til. Og den rapporten som kommer i år... Men står Senterpartiet fortsatt på det Pollestad sa, at de neppe er moralsk uskyldige, disse NAV-offrene? Det er Pollestad sin uttalelse, ikke minne vil jeg ikke ha uttalt meg på, vil ikke ha brukt de ordene som noen pleier å si, men jeg mener at de som er blitt uriktig dømt, de skal få en oppreisning, og det må skje raskt, for at det skal være sånn i en rettsstat, uansett at den skal følge de reglene som gjelder. Ok, da rygger vi tilbake til der jeg prøvde å starte. Bare minne oss på aller først, hvorfor er det så viktig for norske politikere å hindre såkalt trygdeeksport? Jo, men det her handler jo om at det skal være både rettigheter og plikter knyttet til ytelser. Det her er jo snakk om sykepenger. Det er jo ytelser som du får når du er syk, og da må du også legge til rette for at en så raskt som mulig kan bli frisk igjen og komme i arbeid. Det handler om arbeidsavklaringspenger. Da må du også bidra til at du kan komme i en posisjon der du kan komme i arbeid igjen, og at du blir avklart om du kan komme i arbeid, eller om du må over på andre typer ytelser. Og det som er faren for at vi i Norge har vi gode universelle velferdsordninger.
Det mener jeg er utrolig viktig, og Senterpartiet ønsker å styrke det i motsetning til det som blant annet dagens regjering har gjort og foreslått en svekkelse, blant annet i rettigheter knyttet til arbeidsavklaringspenger. Sant? Jo, men ikke sant? Men du sa til meg i går at dette kan bli en, du kalte det en bombe under systemet. Hva mener du med det? Jo, men det mener jeg at de regler som vi har i Norge i dag, de er gunstige, de skal være gunstige. Vi mener også at fra Senterpartiets side mener at vi bør styrke de ytelsene både knyttet til arbeidsavklaring, pleiepenger og sykepenger. Men da er jo det også viktig at vi klarer å opprettholde de forpliktelsene som er knyttet til det. At ellers så blir det sånn at det blir et økt press på og fra utenlandske borgere, naturlig nok selvsagt. Norge er et land med høye kostnader, og dermed også relativt sett høye ytelser. Og derfor så mener vi at hvis vi skal klare å opprettholde nivået på ytelsene i fremtiden, og ikke få et press på at de skal bli redusert, noe jeg tror dessverre kommer til å bli et faktum i fremtiden, så er det viktig at vi også klarer å ha forpliktelser knyttet til ordningene der, og at NAV evner å følge opp dem. Men denne skandalen handler da om, hva er det sagt, 200 millioner kroner som man trodde folk hadde fått urettmessig. Da. Et lite beløp i den store statlige lommeboken, så hva slags beløp snakker du om når du kaller det en mulig bombe? Jo, men jeg tror ikke det framfor alt her kommer til å handle om at det er så mange nordmenn som kommer til å reise ut. Noen nordmenn reiser utlendingene. Ja, og det er jo helt naturlig. Vi er en del av et felles arbeidsmarked i EØS i dag, som gjør det at alle som er innenfor EU- og EØS-området, hvis en har oppholdt seg en gitt periode i Norge og hatt arbeid her, har rettigheter. Det skal en fortsatt ha. Men det er klart at dersom vi i Norge har velferdsordninger som er gode, og som det ikke er knyttet og vilkår og forpliktelser til, ja, så vil det bli mer press på å bruke det fra borgere fra andre land. Det er en logisk sammenheng. Og derfor så, og da snakker vi om milliarder, eller? Ja, det kan fort være å snakke om milliarder, absolutt. Og det som er interessant er jo at her har jo et utvalg suttet nå og jobbet et år, og det en har avklart med rimelig grad av sikkerhet er jo de regler som vi har hatt. De har ikke vært praktisert riktig. Men derimot, hva slags regler vi kan ha i fremtiden, det er de dels usikre på, dels uenige om. Nå er det en som sitter og rister på hodet her. Men nå må vi la henne få ordet. Heidi Nordby Lunde, stortingsrepresentant fra Høyre, velkommen til deg også. Ja, du rister på hodet. Du mener det ikke kan være en såkalt bombe under det norske systemet, som undergraver det vi ønsker? Nei, vi skal huske på at EØS-avtalen sikrer at både norske borgere og bedrifter ikke blir forskjellsbehandlet når vi jobber eller selger varer og tjenester i EU, og at det er den gunstige delen av avtalen. Men det at Norge har tolket reglene feil, som man har gjort og som har ført veldig mange mennesker ut i utføret, kan jo ikke lastes EØS for. Vi har stort handlingsrom til å utforme norske lover og reguleringer, slik at vi oppnår de politiske målene som vi ønsker her i Norge. For eksempel innførte vi bostedsplikt for å motta kontantstøtte, som gjelder både norske borgere og andre EØS-borgere. Så det at vi faktisk ikke har lagt EØS-avtalen til grunn når vi utformet regler for å prøve å forhindre blant annet da, eksport av norske velferdsytelser, det er jo norske politikeres feil. Så her mener jeg at Gjelsvik også tar feil når han prøver å skyve alt ansvar over på alle andre. Men du mener vi har det handlingsrommet som Gjelsvik etterlyser? Ikke bare har vi det handlingsrommet, men jeg mener også at vi har gjort endringer nå i arbeidsavklaringspenger uten egentlig å ha lagt NAV-skandalen til grunn, som blant annet sikrer at vi oppnår noen av de målene som Gjelsvik peker på. Men hvis man for eksempel stiller så strenge krav til aktivitet til den som mottar en ytelse, at det i praksis blir umulig å reise ut av landet, vil ikke det være en uthøling av intensjonen i EØS-avtalen som du er så glad i da? Nei, ikke egentlig, fordi jeg tenker at fire friheter du skal få bevege deg over landegrensene. Helt riktig. De fire friheter har vi hatt en forutsetning av i Norge nesten gjelder friske arbeidstakere som skal kunne reise friksjonsfritt over landegrensene og kunne motta sosiale ytelser dersom man for eksempel skader seg på jobb, enten det er en polakk i Norge eller en nordmann i Polen. Men jeg tror den norske blindsonen først og fremst har vært knyttet til at dersom du er syk arbeidstaker, så skal du ikke få lov til å reise med de sosiale ytelsene ut av Norge. Og det er det EØS-avtalen sier at ikke er riktig. Men du sier du vil ha EUs fire friheter, men nasjonale regler som uthuler den.
Nei, fordi at EØS-avtalen gjør at vi fortsatt kan legge inn forutsetninger for å få de sosiale ytelsene, som for eksempel i arbeidsavklaringspenger. Har du en aktivitetsplikt, enten det er behandling eller jobbtrening, så har du fortsatt en plikt til å oppholde deg i Norge og delta i de aktivitetene. Men det som har vært urimelig, og som jeg mener denne skandalen nå gir oss mulighet til å se på, er jo om det er rimelig dersom legen din sier at det du nå trenger for å bli frisk er 3 måneder med hvile. Da burde ikke norske myndigheter kanskje legge seg bort i om du gjør det i Norge eller i Spania, og det er der veldig mange har blitt dømt. Men vi kan legge krav til at du deltar på de aktivitetene som de ytelsene forutsetter. Påstanden er altså, hvis vi bare lærer oss disse EØS-reglene, så kan vi gjøre som vi vil, Gjelsvik. Jo, men litt av utfordringen der er jo nettopp det at det er jo ikke opp til norske politikere og norsk forvaltning lenger å avgjøre i siste instans, så er det byråkrater og dommere som sitter en helt annen plass som avgjør det. Og det viser jo også den utfordring som utvalget her har hatt, der jo flertallet utvalget har jo endret syn ifra de la frem sin første delrapport til andre delrapport, utifra nye dommer som kom til EU, en ny fortolkning av forpliktelser som gjelder både EU og EØS-avtalen. Og det som utvalget... Hva var det du mente det illustrerte? Jo, det illustrerer jo det at du har en utvikling i EU, der du har regler som blir fortolket, og der det er fortolkning av EU som hele tiden skal bli lagt til grunn, ikke den fortolkningen som Heidi Nordby Lunde eller jeg sitter med her til hver tid. Og det som utvalget sier ganske tydelig er at ja, vi kan stille krav, men samtidig så skal jo de kravene være forenlige med grunnprinsipper i EØS-avtalen, og det er uklart hvor grensene går for det. Hva betyr det egentlig det at et krav skal være forholdsmessig eller nødvendig for å oppnå et formål? Hva betyr det at det ikke skal være for inngripende i forhold til de 4 frihetene? Vel, det er jo det rettspraksis over tid som vil avgjøre, og igjen så er ikke det norske politikere, norske stortinget som skal avgjøre det. Det er byråkrater og dommere i Brussel. Jo, det er jo sånn EØS-avtalen fungerer, og hvis en nå etter den skandalen her sitter og forsøker å gi inntrykk av at vi fullt nasjonalt kan styre det, så vil jo kunne komme inn nye NAV-skandaler der en tror at en har en handlefrihet nasjonalt som viser seg ettertid at den ikke har. Nå får Gjelsvik snakke veldig lenge på feil premisser, for det er helt riktig som han sier at EØS-avtalen ligger til grunn, men vi har stort nasjonalt handlingsrom til å utforme lover og regler som gjør at de som mottar ytelser i Norge skal forholde seg til de regler som vi legger inn, og aktivitetsplikt innenfor de ytelsene. Men igjen, jeg mener at denne skandalen først og fremst viser at vi har både et handlingsrom, vi må legge EØS-fortolkningen til grunn, men at det gir oss en mulighet til å forbedre de reglene vi allerede har, som for eksempel har en polsk arbeider brukket beinet i Norge, er det rimelig at vi da skal kreve at hun skal fortsatt være i Norge mens hun venter på å bli frisk, eller om hun kan få lov til å restituere seg i Polen. Det mener jeg er en feilfortolkning fra norske myndigheters side. Men det er ingen motsetning mellom å ha nasjonale lover og reguleringer, som når vi utformer våre ytelser og kravene til de, og det å legge EØS-avtalen til bunn. Men det gjorde vi ikke. Altså, vi så jo bort fra EØS-avtalen, og så har vi skapt nasjonale lover og reguleringer som ikke er i henhold til den. Og det er det som er problemet. Så problemet er ikke EØS. Problemet er at Norge har valgt å stå utenfor EU, utenfor å kunne være med på å påvirke de lovene og reguleringene som faktisk legger til grunn for vårt eget arbeid her hjemme, og det skaper problemer for forvaltningen, og det skaper problemer når vi skal da tolke det inn i rettspraksis. For det blir vel noe annet at vi ikke kan påvirke reglene i EU sammenlignet med en EØS-avtale som hvor vi må forholde oss til 4 friheter. Jo, men bare la oss ta noen eksempel da, for eksempel. Ja, du må være litt kort nå. Ja, jeg skal være litt kort. Men for eksempel sykepenger, ikke sant? Så er det naturlig, ja, du skal ha et krav til at du skal måtte forlenge sykemelding, at du skal også ha rettigheter knyttet til det. Men det er jo klart for en som oppholder seg i et annet land, så vil jeg naturlig nok si at det er alt for inngripende at jeg skal måtte forholde meg til en norsk lege eller eventuelt reise til Norge. Dette må jeg kunne forlenge et annet land. Og sånn vil du kunne finne grensedragninger hele veien, ikke sant? Og litt av systemet har jo nettopp vært det,
at for oppfølging av de som er syke, så skal en utgangspunkt ha kontakt med en fastlege og skal ha et system som gjør at du fortest mulig kan komme tilbake igjen i jobb. Og de eksempler som Heidi Nordby Lunde drar fram er gode eksempler på at en fint kunne ordne det her innenfor eksisterende lovgivning uten å... Du må nesten bare riste intens på hodet. Du har 10 sekunder på å avslutte. Det er ingen motsetning mellom å legge EØS-avtalen til grunn og ha gode norske lover og reguleringer som sikrer arbeidstakere og norske bedrifters rettigheter. En levende debatt. Takk for at dere kom til Politisk kvarter. Jeg heter Bjørn Myklebust.